Sendingen fra Haugalandskonferansen presenteres av Gassco, Lærvik Ur, Samarbeidsutvikling og Smista Mur og Flis. God morgen og velkommen til Frokost TV, så i dag i sin helhet omtrent skal dreie seg om Haugalandskonferansen. Arrangørene står rett her borte. Yes, god morgen folkens! Og er dere der, ja? Vi er her. I disse koronatider? Ja. Er det begge to? Sånn, ja. Ja, yes. Sånn, ja. Noen har også avsluttet med sånn. Ja da, vi er forsiktige. Vi må være meget forsiktige disse dager. Ja, så forsiktige egentlig. Dere har lagt en sånn video for å liksom, påminne folk at det må ikke ha noen håndhilse. Ja, altså for første gang så har vi lagt en sånn sikkerhetsvideo. Men det er jo blitt en greie der inne. Det er Reineskjære Line Dance-konferansen dette her nå. Så det er kjempegøy da. Den siste der er korrekt, altså Bernt. Den kaller de for, hva er det, The Wuhan Shake? Ja, det stemmer det. Og vi lot oss jo inspirere da, for vi ønsker jo å ta selvfølgelig dette på alvor. Nå er det ikke grunn til at vi skal være livredde, men samtidig så ønsker vi å ta det på alvor i forhold til at vi har så mange folk samlet på ett sted. Så da ville vi lage en litt sånn lune vri på det da. Hei, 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 hei. Ja, sånn skal det altså gjøres fra nå av folkens. I USA, i The Late Show, så har de tatt den enda litt videre. Ja, vi må komme så langt at vi må sage av armen etterpå. Men politikerne spesielt, de har den der elbow, har du lagt merke til? De er mer på den, ikke? Er det det? Jeg har ikke sett på så mange politikere enn i dag, men kanskje det er en måte å gjøre det på. Ja, for det er en safe måte det også, er det ikke det? Ja, altså, jeg har liksom tenkt at det var på en måte denne metodens high five, liksom. Litt kulere svung på det, ja. Vet ikke. Mens Angela Merkel, hun har ikke lært seg noen av teknikkene ser vi her og sliter litt, men det kommer til å komme seg de neste dagene. Når jeg observerte deltakerne når de kom inn på hotellet her i dag, så jeg ikke en eneste sånn håndhilste. Nei, det var faktisk et fåtall hvis det var noen, så det er klart at dette her er nok noe som folk tenker på når det er mye folk samlet, så begrenser det litt, ja. Det var en del sånne Wuhan shake med bein og sånt, og så et par klemmer, de glemte seg kanskje ut, kanskje? De glemte seg ut, men det er litt greit at vi har hatt den videoen ute, for da er det liksom ikke uhøfligt å si, vent, vi tar foten, for da har vi på en måte kun gjort det på forhånd, og da vet alle at det er kjørereglene for dagen, så det synes vi er en grei ordning. Vi har snakket litt med deltakerne på konferansen med, om de er litt sånn skeptiske til håndhilser nå om dagen. Reidar, det koker godt på hotellet ditt i dag, alle dager så hvert, sånn som dette. Ja, det er julaften og påske og nyttårsaften og alt på en gang, så Haugalandskonferansen er en av de definitivt store dagene i året.
Men du, i disse koronatider, hva konsekvenser frykter du så jobber i den næringen du gjør? Jeg er veldig glad, akkurat i dag er jeg veldig glad at Haugesund ikke er en sånn turistmetropol. Vi har en liten avbestilling på en bussgruppe fra Kina i juni, det er det vi har fått inn. Og det er jo fordi vi har ikke det segmentet av tilreisende utlendinger i stor mengde. Sånn effektmessig for oss i forhold til type Tromsø, som jeg leser mye om i media, så er det minimalt. Men du er glad du ikke er hotelldirektør i Milano nå, eller et eller annet? Ja, da må du jo bare kjøtte den ned, for du har jo ikke noe annet valg, men det er vi heldigvis ikke. Det var jo sånn barnepensjon etter den her. Ja, vi kom ikke lenger før vi ble stoppet av det. Du, jeg må høre med dere, når det er så mye folk samlet, og vi vet hva som regjerer i nyheten om dagen, dette med koronasmitt og sånt, er du redd for å hilse, håndhilse på folk? Egentlig ikke. Jeg har det litt i bakhodet, men ikke så veldig redd, jeg er ikke det. Jeg tror jeg er litt høyse opp også, føler jeg. Så, men du har det i bakhodet, det har du. Kjører du den der fotvarianten i stedet for? Ja, jeg fikk ikke testet den helt, men jeg ser meg veldig nøye med denne håndspriten dette her, så en tenker jo på det uansett. Ja, gjør det. Arne, det var solidt at du ser dette. Ja, det, jeg pleier å holde meg vekk fra det, men det så så jækla godt ut. Holder du deg vekk fra håndhilsing i disse dager? Jeg tenker ikke over det, men det er jo blitt en liten sånn en... Beinflørtingssak nå, så det kjører den. Ja. De får du bilen igjen forresten? Ja, det er det ingen som vet. Nei, jeg vet ingenting. Ja vel, det er laks det går i altså. Ja, ja. Må være sunne, vet du. Du er jo en glad laks. Hilser du like mye på folk som du alltid har gjort? Altså håndhilse i disse koronatider? Nei, vi gjør jo ikke det. Nå er det jo blitt en greie med denne videoen som Bernt og de la ut, og den fungerer jo den. Så det er jo ingen som holder hilse på hverandre her nå. Tenker du deg om to ganger hvis en kommer med lanken og prøver å hilse? Ja, kanskje, men jeg tror jeg hadde tatt imot hånda. Tror du det? Ja, for det er litt fullt. Utdelt sånn desinfeksjonsmidler, så det er jo bare til å vaske seg etterpå, så går det sikkert greit. Likevel, få se han demonstrert denne fothilsen nå. Ja, ja. Han virker den. Ja. Er det kun den varianten du kjører om dagen? Ja, det er faktisk det. Fra i dag av. Det har vært litt annerledes å hilse på folk i dag, for jeg glemmer meg ut, så jeg gir dem en god klem, og så blir det bare avbrutt. Men hvis en kommer mot deg med hånd, er det litt flaut å ikke hilse, da? Ja, jeg synes det. Så jeg gjør det egentlig, likevel. Så du er ikke sånn hysterisk i forhold til korona? Og... Nei, ikke det hele tatt. Nei, så hysterisk er jeg ikke. Det er så mye folk samlet her i dag at ja. Det blir. Når det gjelder dette hilsegreiene, så har dere gjort diverse tiltak for at det skal bli safe hvis noen skulle glemme seg ut og håndhilsa også. Mm, stemmer. Hotellet har jo oppgradert, og vi har altså sørget for at hver enkelt får sin lille antibak, for det er ikke alt som skal deles. Janne, fortell hva dere deler ut her. Nå deler vi faktisk ut antibac på vegne av næringsforeningen. Ja, ser det ut som om deltakerne setter pris på tiltaket? Ja, faktisk. Og det er veldig viktig de tar det med seg i dag. Spesielt når det er så mange samlet under samme tak. Så i dag så deler vi ut gratis antibac og en liten sånn instruks hvordan du skal vaske dem på hendene og hvordan du skal bruke antibacen. Og da håper vi at vi kan hindre at noen sprer smitte her i dag, når vi er så mange samlet. Og hvis noen prøver å håndhilse på deg, så tar du ikke imot? Da er det one shaken vi tar. Så det er liksom deres skyld at apoteken er utsolgt for antibac nå, altså? Vi kan være mer skyldige, men vi har også brukt andre leverandører, så det var jo noe som, en idé som kom litt sent etter den her, men vi klinket til og fikk snudd oss rundt, og ikke minst hadde vi med oss et godt trykkeri som jobbet med oss på dette. Men det er jo et paradoks at årets motto under Haugalandskonferansen er å dele, og så er liksom tilnærmingen når vi møter folk sånn som dette her nede. Ja, men vi sier jo også at det er kraft og styrke i å dele, og det kan være positivt, og så er det av og til litt negativt. Du skal ikke dele hva som helst. Nei, ikke hva som helst. Ikke alt skal deles. Nei.
Er det 30-årsjubileum i år, Egil, for Høgelandskonferansen? Ja, Høgelandskonferansen har jo forandret seg voldsomt opp gjennom årene, men så vidt man har klart å spore opp, så var den første samlingen for 30 år siden. Hvis vi ser på dette bildet her fra Høgelandskonferansen i 1991, det ser ut som et årsmøte i Høybo eller et eller annet sånt som det, lagt til en sene mandagskveld. Ja, og lite damer, veldig mye menn i gårdresser, og veldig mye færre enn med, som du ser i dag. Så det var en sånn næringspolitisk greie med næringspolitikk på dagsordenen, noe helt annet enn Høgelandskonferansen blitt i dag. Dere traff virkelig med vere, og alt ligger til rette for at dette blir en god konferanse nå. Ja da, det er tydelig. Vi vet jo hva vi gjør, det kan vi jo se her. Så dette, her ligger alt til rette. Det skal bli en veldig bra dag, og det blir nok også en veldig god start. Og så gleder vi oss til festkvelden, selvfølgelig, med kåring av årets bedrift. Det er alltid spennende, og god underholdning. Og så skal det bli spesielt kjekt å se når folk skal ta denne fothilsingen litt ut på kvelden, da, om kiropraktorene får en skikkelig jobb på mandag, da. Du pleier jo å gå bananas under festmiddagen og opptre med ting og tang. Toner du litt ned nå når du ikke er sjef lenger? Ja, jeg er blitt bedt om å tone den ned av Bernt. Nei, det har du ikke det. Neida, nei. Du kan ikke stoppe her. Neida, men nei, jeg vi får se. Plutselig popper det opp et eller annet, men det var veldig kjekt å være med på starten i dag, det synes jeg. Ja, apropos starten, det er viktig å starte med et brak, og åpningen dere hadde planlagt i alle hemmelighet med dette lokale koret, det var jo helt fantastisk. Alldeles fantastisk. Nå har jo Silla Jassen sagt at ikke det blir ute konsert på Rådhusplassen. Jo, det gjør det jo med dette bandet! Nei, jeg er helt imponert. Altså, de snakker om å bjude på. Dette lover godt for denne regionen. Det er flotte folk som kan mye og som vil mye. Og koret vi snakker om, de skal du få se her og nå. Vi høkket taket de da de hadde en liten pep-talk rett før de skulle på scenen, da alt åpnet klokka 9.